få lov til å sjekke ut dette her på egen hånd først. Jeg legger sannsynligvis ut litt på Facebook i morgen, på den gruppa som dere antageligvis har blitt med på. Jeg trenger ikke å legge deg inn, men du har vel adressa til Facebook-siden? Ja. Så hvis du bare går inn på siden og så ber deg å bli medlem, så... Ja, det er ikke bare det. Nei, absolutt. Du må ikke få god for henne. Det regner jeg med at du er. Nei. Det har sluttet med. Nei, sånn i utgangspunktet så er det en sin måte å ha det der. Det er veldig... Det er en eller annen som begynner med det. Nei, det er første gang han har gjort. Ja, hun får lære seg tidligere, hun. Nei, han har noen tidligere. Nei, har du sett det først? Nei, ikke det. Neida, men det her det er helt vanlig. Og det du forteller oss nå, nå tar vi en pause. Nei, nei, nei.
ideer om det nå, altså. Lurmus, er det ikke det man kan? Det er sosialt frekvens, ja.